Svein Sundbø, tilbake fra Australia, brun og slank og positiv. Og så ser du i tillegg, som du sier da, før vi gikk på her, din store favorittspiller, Syver Aas, skaffer poeng på slutten. Det må ha vært deilig for deg, vel? Jeg begynte å grine, rett og slett. Så traff jeg Morten, sportssjefen, like etterpå, og han kastet seg rundt hverandre og var... Ja, at det var Syver som skaffet det poenget. Kommer altså fra den andre siden av kloden og få oppleve Syver. Jeg brølte og klappet når han kom inn, men jeg så ikke at han skulle avgjøre at det ble... Så det er det positive beholdningen. Men det, ja, men det er jo litt av, bare for å ta kjapt om det da, det er jo litt av den, det som Syver Aas har i seg, for noen spillere er veldig på en måte... De er mye med i spillet og sånt, og leverer stort sett jevne kampe, men de har veldig sjeldent scoring og assist, for eksempel, da, poengspillere. Ja. Syver Aas er jo en som kanskje... No, det er ikke alt han gjør som er perfekt, men... Han kan plutselig skape en situasjon, eller score, eller stikke gjennom med en assist, og så han har noe ved seg. Og så rolig har satt de det der, det sa sidemannen jeg satt ved siden av også. Så rolig har satt de på. Jeg har nesten ikke ord, men jeg må bare si det. Dette kunne blitt en sur tap. Jeg er i skuffa, fordi første gang for eksempel, alt for passivt tilbake, og så ble jo neste forskning. Altså, det ble mer en forsvarskamp. Jeg hadde sett for meg kampen at Odd skulle presse, og de andre, altså kontering, så ble det motsatt. Og når de fikk legge inn så mange innlegg, så måtte det slutt komme en scoring. Men den scoring skulle vært annullert. Solkart, hvor var? Dytt i ryggen, og så får jeg høre nå på øret, for jeg følte med. Scoring nummer to, dytt i ryggen igjen, så begge målene kan Sandefjord takke VAR for. Og det passer jo fint for meg, for jeg hadde tenkt å si litt om VAR før dette skjedde. For denne dødelige kombinasjonen Odd og VAR passer dårlig. Jo, men bare for å avbryte deg der da, siden ikke det er monolog fra Sundbø. Ja. Hvis ikke man har VAR, så la jo dommeren de to situasjonene gå uansett, så da hadde det jo blitt scoring uansett. Dommeren mener at det ikke er frispark, og dommeren la lista høyt i det. Det var veldig mye kroppskontakt og mye som han lot gå. Ja. Og så velger han å la de gå, og hvis du ikke har VAR, så hadde det jo gått uansett. Det synes jeg er et veldig sånn Rasmus Montanus logikk. Hva er vi har VAR for? Hvorfor skal ikke VAR gripe inn og risse til de grader? Soleklare feil. Ja, jeg så den første, så jeg jo selv. Vi stussa. Jeg lurer på om ikke VAR inne i bildet, for det tok litt tid før dommeren gjorde det. Men som Espe Mathisen hadde sagt på studio, her ble Odd snytt for VAR. Og han sitter langt inne, for han er jo tilgjengelig VAR. Han sitter nesten inne etter den rettssaken nå. Ja, det altså. Men la det bare si følgende. Jeg synes, nå har vi fått i hvert fall Norges beste midtstopperpar. Det han presterte, så mange involveringer. Han er nesten på nivå med Van de Velde i Tottenham. Ivansevic? Ja, fy fyller du, han spilte særlig første gangen. Han rota litt i annen omgang da, og ble sliten. Men de to sammen, nå er jeg ikke redd for forsvaret til Odd. Selv om det var mye som personlig feil igjen, upresisert. Og det ene, pengebeholdningen, holdt jeg på å si, i første omgang var det skudd i tverleggeren av til Velde. Det var jo ikke noe mer. Så jeg er skuffet totalt sett, for nå er ikke Sandefjord et pryggelknabelag lenger. Og Odd er et av de lagene som sliter mest på Sandefjord. Så på en måte er jeg fornøyd med at det ble uavgjort, ja da. At ikke gi på sånn forspedelig tap. Så, nei, sola skiner nå. For meg er det, fotball er en lagidrett. Men for meg, jeg gleder meg så på Syver Aas vegne, at jeg går lykkelig hjem med bare en poeng i sekken. Så det var moro. Det var moro. Men vi må jo likevel, da, for å avrunde med det. Det er prosjekt Dokken viser litt framgang, men det er en del... Det er noen skjær i sjøen. Det er noen flere trappetrinn de må opp og gå opp for at det er bra nok. Helt klart. Men i noen kamper i år har de spilt veldig bra med høyt press og sånn. Han fikk ikke sjans, for de ble jo selv spilt defensivt. Så vi får ikke det der. Men hadde de slått litt mer lange passninger som de gjorde i annen gang, åpnet jo Sandefjordsforsvaret. Det ble for mye støttepassninger, sinking av spillet. Så de spilte mot etablert forsvar i alle angrep. Og til Velde, ja, han må se opp fra ballen, han er god, men han ble litt seg selv nok, synes jeg, noen ganger. Ingebrigtsen, ikke venn med ballen, så det er en del enkeltspillere som var langt under paret i dag. Men beholdningen er Syver Aases scoring på overtid. Den kan jeg huske lenge. Ja! Og så må jeg bare si en ting til da.
Noe som jeg har sett her med Paco før også, vet ikke hvorfor, men det var 2-3-4 oldspillere som hadde tendenser til å krampe allerede etter 65-70 minutter i dag. Litt merkelig, er det ikke det? Jo, det temaet har jo du og jeg tatt opp før i fjor også. Hva er det? Jeg tok også opp, men jeg hadde en del kommunikasjon med Morten Rønning mens jeg var i Australia. Og så sa jeg det, hva er det som skjer? Hvorfor skal vi ha så mange langtidsskadde spillere? Er det kostholdet eller alt? Men han bare definert som uflaks at alt skjedde på samtidig, men så mange nøkkelspillere ute med langtidsskader, det må jo få en forklaring. Er det for hard trening, tenkte jeg noen ganger, for jeg har sett på trening her. De er så intense at de lager skader på hverandre, om hverandre, så jeg har ikke noen forklaring på det. Men at de ikke greier å holde og at kramper tar i, de trener jo veldig hardt da, Tom. Så jeg har ikke noen forklaring på at de... Og de kunne bytte av tidligere. Jeg hadde ventet at Midtskogen skulle komme tidligere inn, siden Ingebrigtsen hadde en dårlig dag på jobben. Da. Mm. Så, nei, jeg synes, jeg er mer optimist enn deg tydeligvis. For jeg tror at Odd nå etter hvert, for eksempel, det kom til å overraske borte. Det ser ut som det kan, akkurat nå, i hvert fall så tidlig i Dokkens tid, da, at det kan se ut som det er en fordel for Odd å gå på banen og vite at det er ikke de som trenger å styre kampen. De har ikke noe, de kan på en måte gå med en annen tilnærming til kampen, at de skal ligge bak. Ja. Og så har jeg merket det på spillere og følte med litt da, at Dokken har en høy status i spillergruppa. De følger den, utenfor sammen for øvrig. Du ser hvordan Drillo med sin psykologi fikk de til å gå på banen omtrent. Litt sånn føler jeg i mindre format da, at Dokken har greit fått til spilleren her. De tror på hans prosjekt, og det er veldig viktig. Det var første år med Paco også. Da var jo også tidligst veldig gode. Men så ble det sånn langtids og så videre. Mm. Så jeg skal ikke prøve å leke hobbypsykolog, men det er litt viktig det at spillegruppa støtter opp selv i dårlige kamper, Kenneth Dokken. Ja. Og jeg liker det 4-3-opplegget og høyt press. Jeg håper vi får kamper med høyt press, for da er Odd gode. Men de fikk ikke sjanse til å gjøre det i dag, egentlig. Så da får jeg heller bare avrunde med å si til kjære Tom, nå håper jeg, hvis vi har stått her, at Arsenal og alle har skåret og hjelpet Tottenham. Kan vi ikke være enige om det? Ja, men det har vi sikkert ikke. Skal vi ta med faktisk her nå, før, ta det med, da, før vi runder av? Ja, ble det 0-0. 0-2. Ikke... Da runder vi, ja. Takk for nå. Nei, for meg! Og de har kommet helt til sluttminuttet. Ja.